Petter Gottschalk, velkommen til Haugesund. Det er, kunne ikke valgt en mer aktuell dag å komme her og snakke om økonomisk kriminalitet. Kan du begynne med å fortelle oss, hva er egentlig økonomisk kriminalitet, og hvor utbredt er det i Norge? Altså, det er jo profittmotiverte handlinger som ofte ikke er voldelige, hvor man tar seg til rette og tilegner seg andres eiendom. Det er økonomisk kriminalitet. Det jeg forsker spesielt på er jo hvitsnippkriminalitet. Og der er jo kriteriet i tillegg at du har utnyttet tillit og posisjon til å berike deg selv eller andre. Sånn at økonomisk kriminalitet er jo alt fra NAV-svindlere til Yara-saken. Mens hvitsnipp er kun mennesker som i kraft av posisjon og stilling har begått økonomisk kriminalitet. I bøker og artikler så har du argumentert for det som kalles for bekvemmelighetsteorien for å forklare visse typer økonomisk kriminalitet i alle fall. Kan du forklare hva den teorien går ut på? Ja, jeg tror det er tre dimensjoner. For det første er det motivet. Og motivet er jo da økonomisk vinning, ikke nødvendigvis til seg selv, men til organisasjonen. Og den økonomiske vinningen er ikke nødvendigvis grådighet, det kan også være trusler, altså trusler om konkurs, så begår du skatteunndragelser og sånn. Så det er den ene motivsiden. Så har du forankringen av kriminaliteten, hvordan du skjuler kriminaliteten. I motsetning til gatekriminalitet, så er det slik at man skjuler kriminaliteten, mens den kriminelle skjuler seg ikke. Sånn at det er jo da, ikke sant, ved voldtekt og drap, så prøver man jo som kriminell å gjemme seg, mens her skjuler man selve kriminaliteten. Og det forankres da i transaksjoner som stort sett er lovlige, og så innimellom der er det noe ulovlig. Den tredje dimensjonen er selve atferden. Hvorfor veldig mange, overraskende mange, synes det er greit å begå økonomisk kriminalitet? Og det er jo for eksempel alle andre gjør det, eller det er ikke noe klart offer, eller et eller annet. Så det er de tre dimensjonene, motivet, organisatorisk forankring, og hvorfor du synes det er akseptabelt. Det er de tre som utgjør bekvemmelighetsteorien. Aktuelt nå er jo den såkalte Panama Papers-saken, hvor det ser ut for at det har vært et veldig stort omfang av forskjellig tvilsom virksomhet. Kan du kommentere den i lys av bekvemmelighetsteorien? Ja, altså de har jo selv renvasket seg og sier at det ikke har foregått noe lovbrudd. Det er alt for tidlig å konkludere. Det er snakk om både lovbrudd på bankens side og kundenes side. Når det gjelder banken, så kan de ha bistått til misligheter og kanskje kriminalitet. Når det gjelder kundene, så har man jo spekulert så langt i at det er skatteunndragelse. Jeg tror det kan være andre ting, for eksempel konkurskriminalitet, altså i betydningen for eksempel at før du går konkurs, at du tapper selskapet og flytter pengene til et skatteparadis, slik at du ikke får tak i det igjen. Så det er veldig mange forskjellige aspekter her som har med økonomisk kriminalitet i Panama-saken. Spørsmålet er jo, hvordan kan vi forhindre eller redusere og forebygge økonomisk kriminalitet? Kan forskningen fortelle oss noe om hva som virker? Ja, altså det som ser ut som å virke, det er jo at du tror at du blir tatt. Altså den subjektive oppdagelsesrisikoen. Altså grunnen til at folk holder fartsgrensen på veien, det er når de tror det er kontroll. Hvis du ikke tror det er kontroll, så kjører du gjerne for fort. Så det er det viktigste. Så det er ikke bare oppdagelsesrisikoen, men den subjektive, altså du tror du blir tatt. Og da, i den sammenhengen, så virker jo kontrollmekanismer, etiske retningslinjer, internrevisjon, eksternrevisjon. Men de avdekker veldig lite. Men det at de finnes, gjør at du tror at du kanskje kan bli tatt.